Vi ska då få se lite film som visar några av det klass 6 upplevde på tur sin ned till Tyskland i bakgrund över den sången som vi sang på undervisningsmässan. Så ska vi få se lite av reisruten vår. Hallangerfjorden, til vi kom til Kvandal. Derfra tok vi fergen over til Kinsarvik. Vi kjørte ned til Odda, derfra kjørte vi forbi Røldal til Haukeligren, der vi hadde en stopp. Og så etterpå kjørte vi ned over Setesdal, til vi kom til Kristiansand. Vi kom til Hirtshals om morgenen, og vi kjørte forbi Gjøring til Aalborg. Så tok vi en snarvei til Viborg. Og etter en stund så var vi kommet til Veile der Legoland lå. Vi startet fra Veile etter en stund, og vi kjørte ned til grensen. Og etter noen problemer kom vi inn i Tyskland. Vi kjørte ned til Neumünster der vi skulle overnatte. Fra Neumünster kjørte vi på autobahn via Hamburg, Bremen, Osnabrück. Og så kjørte vi til Monster og ned til Dortmund. Nå var vi endelig fremme og gledet oss til en fin uke i Tyskland. Så fant vi ut at vi ville trenge en god del penger, ca. 800 kroner per elev. Så det ble til sammen ca. 16 000 kroner som du ser her. Hvordan fikk vi så pengene? Jo, vi fikk i kommunalt tilskudd på 6 000. Vi solgte lys, hadde utlåning og solgte frimerker og fikk en rente pluss gave. Vi delte ut brosjyrer og hadde tidlig overskudd fra tidligere leirskoler. Vi fikk en gave fra BDS og Torgposten. Resten arbeidet vi inn. Til slutt hadde vi nådd målet vårt med 16 000 kroner. Hvor kommer du fra? Bergen. Hvor skal du? Tyskland. Og hvor langt har du vært? Lang tid har du fått noe? Nei, ikke. Da klasse 6 skulle ut til Tyskland hadde vi planer til å ta tog, men på grunn av generalstreken i Sverige måtte vi ta buss. Her er vi på veien i Kinsarvik. Vi fikk nå likevel en nydelig tur gjennom Norge. Grunnen til at vi reiste til Tyskland var at klassen vår skulle delta på en skolemesse i Dortmund. Jeg har denne bussen. Vi har nettopp ut av bussen. Nei, vi har nå vært på fergen og det er Odda og sånn. Hvordan har du vært nå nettopp? Nei, jeg har følt den på do. Hva gikk det da? Nei, det var nesten så god lukt der. Her har vi kommet på kajen i Hirtshals, men med danske fergen, og vi studerer havnelivet. Ja. I bussen hadde vi et fint stereoanlegg, og da spilte vi fra disco til tyske folketoner. Det første skikkelig stoppet i Danmark var i Legoland. Der kjørte vi med både kålorm og helikopter og hadde alt mulig sånn gøy. Der ser vi togstasjonen. Der er Legotoget. Der til høyre ser vi Safari. Der kommer vi toget. Her så er Janne. Hun er ute i en av båtene. Hun holder på uen, ser ut som hun er redd for å miste. Her kommer Randi og Solfri. Her
Her har Sten-Otta Våg seg ut i berg- og dalbanen i Ville Vesten. I Legoland var det også et skikkelig Vesterby, da vi lyttet til country-gjengen. Det var mange som benyttet sjansen til å trafikere på minikjøreskole i Legoland. Alt der var laget av Lego. Men det var ikke alltid like lett for alle å forstå det danske språket. Her prøver Sigvard seg med en liten forbikjøring, og gjør sånn at Eirik mister kontroll og holder på å kjøre rett i hekken. Etter noen fine og gøye timer i Legoland, måtte vi kjøre mot tyskegrensen. Vi hadde kjørt langt, så mange begynte etter hvert å bli veldig trøtte. Her hadde vi kommet til tyskegrensen. Vi fikk litt problemer da en av elevene fra Os hadde glemt passet og måtte bli igjen ett døgn. I dag må det være en fin dyrpark på 4000 dyr. En av dagen ble vi tatt med på båttur på Rhinen. Etterpå reiste vi til Köln, og så på Kölnerdomen. Tyskerne var veldig greie mot oss. Vi hadde egen buss og egne guider. Dette er Willy, en av dem. Ich hoffe ein Boot in Königswinter und der Georg filmt den Drachenfels. Wir werden gleich mit einer Zahnradbahn auf diesen Berg fahren und zu Fuß heruntergehen. Rhin er en viktig trafikkåre, og her ser du en av Rhin-lektorene. På båten så spilte de musikk og solgte souvenirer. Her ser du en av borgene vi skulle besøke. Så vi på restaurant og ventet på lunsj. Her er vi på vei opp til borgen med en bane som ligger i fløybanen. Her er det fin utsikt over Rhinen, og i bakgrunnen kan vi se den øyn vi kjørte rundt med båten. Rhinlektere så vi hele tiden. Auf dem Drachenfeld schauen südwärts, das heißt entgegen der Strömung auf die Insel Nonnenwert. Jetzt ein leichter Schwenker nach rechts. Oh, wir kommen zum Kölner Domen. Wir stehen utenfor hovedingangen. I dag har vi vært på Rhinen, og vi har vært oppe i en sånn fjellbane. Det er et veldig flott bygg, så folk regner med at romerne har bygd. Thank you.
Endelig var vi kommet til den fantastiske landskapen mellom Norge og Tyskland. Her spiller vi mot en klasse som er like eldre gamle som oss. Her så vi heiengen. Det var en viktig støtte for oss. Her kom avspennende tyske keeperen ut, og Sigvald Dampa Galant, og prøvde seg med et skudd. Vi vant 5-1, og målet kom for Eirik, Sigvald, Randi og Øyvind. Det målet vi fikk mot oss var en ren forsvarsarbeid. Så litt rannet, men med den gode keeperen vi hadde, så gikk alt greit. Her gir Tore en galant pasning til Sigvald, og det blir et fenomenalt mål. Good! Are we good? 2-0. 2-0. Ich möchte es gerne sagen, wir gewinnen 3-2, so viel ich glaube. Und der Möte in Pöschen fortsatt der andere Umgang. Herr Sevitomen driller sich galant hier nun. Han klarer det, og gir. Tore driller, nei, skyter mot Eirik, men han misser. Tyskerne trodde at vi bare skulle klare å vinne 3-0. Men det ble bare 2-0 på første omgang. Og der skyter seg Sigvald, og det blir et mål. På hjemmeveien stoppet vi på en rasteplass. Der tok vi litt altså. Sjømannskirken er et møtested for norske sjømann, men i våre dager var det så mange trailersjåfører som møtes der. For eksempel undervisningsmessen i tyske skolebarna og besøk i Vestfalen med 220 meter høye TV-tårer. De synes det var rart å tenke på at nå var en hel uke går, hvis de var på veien. Vi likte et veldig godt i Tyskland. Her er vi kommet på kajen i Hirtshals. Anstand er ute og ser om ikke fergen kommer snart. Han ser, som du ser, hadde vi veldig fint vær på turen vår. Dette er en fin solnedgang fra kajen i Hirtshals. Dette er fergen vi skulle reise med over til Norge. Men vi fikk ikke gå ombord enda, så det ble litt utomodig venting. Ja, vi synes nå det har vært fint i Tyskland og Danmark, men jeg for min del synes at Norge er best. I Danmark fikk vi mange fine souvenirer. Her er de grønne lunene vi fikk. Her er vi på vei fra Kinsarvik til Kvandal, og det har vært en fin tur og vær har vært helt fint. Det var fint å se det norske flagget igjen.